Så det helt unikt. Jeg har hverken altså, nå eller altså, siden sett noe lignende denne. Altså, vi har laget 3 filmer, liksom, og i hvert fall den siste er jo liksom en 1,5 time spillefilm. Da. Det er jo en bragd i seg selv, det. At ungdom kommer sammen uten at det på en måte sånn voksenstyrt, da, og drar i gang en produksjon av en relativ størrelse, for å være sånn amatørnivå, da, for meg helt fantastisk. Det nydelig å bare tenke på. Det begynnelsen på et nytt årtusen. Alle spiller Snake på Nokia-telefoner. Britney Spears herjer hitlistene, og Ringenes herre går sin seiersgang på kino. Midt i denne tiden med optimistisk popkultur og mer pessimistisk geopolitikk, samles en gjeng unge håpefulle på Lillestrøm videregående skole. I mediefag har de fått i oppdrag å lage en kortfilm. Lite visste de at de skulle åpne Pandoras eske og slippe løs et til sammen 2 timer langt gangsterepos fra Lillestrøms underverden. Et ambisiøst prosjekt som sprengte alle skalaer når det gjaldt rollebesetningens størrelse, innspillingens kompleksitet, manusets stadig mer utilgjengelige natur og kinopremierenes truende deadlines. Dette historien om en gjeng med tenåringer som ikke kunne vært mer forskjellige, men som ble forent av en felles interesse, eventuelt skoleoppgave, å lage film. Det historien om et prosjekt som nærmest vokste ut av kontroll. Om tilfeldige funn av skuespillere på gata som forandret hele prosjektets gang. Og mye moro og gode minner. Dette historien om Crossnow. Et amatørmessig, men storslått gangsterepos i 3 deler. Vi kan ikke spanke hjemme, vi kan ikke oppføre det der. Vi spilte inn i filmer. Du tror ikke jeg vet, eller faen? Men faen skal du drikke med? Du kan ikke han Dubai. Han, du vet han der i Dubai. Du vet, Kinran. Han har vært inn på meg før. Crossnow var en trilogi av filmer som ble spilt inn av videregående elever på Lillestrøm videregående mellom 2002 og 2004. Det startet vel med at vi skulle lage film. Det var en av oppgavene vi hadde første året på medievalgfaget. Vi fikk jo et oppdrag. Vi skulle gjennomføre et filmprosjekt av Gunnulf Hellesylt. Og da var det de håndfaste oppgavene vi fikk. Det var å lage et filmprosjekt, og da mener jeg at vi stod ganske fritt. Vi kunne lage whatever we may please, liksom. Om det var dokumentar eller innslag eller hva som helst. Hvordan har jeg fant på det manuset her? Det aner jeg ikke. Jeg husker faen ikke. På den tiden så skrev jeg da på flere andre manus. Jeg var veldig interessert i film etter at jeg hadde vært med å lage en kortfilm på ungdomsskolen. Og det eneste jeg kan lage filmer om tydeligvis, det kriminelle folk i Lillestrøm og meg. Gjerne narkotikakriminalitet. Det dreier seg om i disse filmene jeg skriver manus til. Forstår du? Forstår ja, hva faen skal jeg si? Fortjeneste. Det ligger i det her. Hva får jeg for dette? Ja, for en andel av pulveret som ligger der. Ikke faen, jeg har kontanter i dag. For ikke jævlig. Men hvem faen tror du at du Kan komme med sånne betingelser til oss! Til oss! Hvem faen tror du at du Vi kjente jo hverandre litt fra før. Vi fant ut at ja, vi skulle lage film. Vi fant ut om sånn røffelig at det skulle bli et eller annet, jeg vet ikke, noe sånn spillefilmaktig. Og så kom vel Eirik på da. Sikkert vi fant vel ut at vi trengte en eller annen geek. Sorry Eirik, men vi gjorde det. Så kunne redigere i Pinnacle, hva faen det heter for noe? Som hadde TV-kamera, tenk på det Eirik. Og du var med på dansen? Ja, han bare følger med, ikke sant? Du følger med en blond wig til, så... Sjekk den titten.
Og tittelen i seg selv jo en snodig blanding av Hvis jeg ikke husker helt feil, så var det en film som kom ut omtrent på den tiden med Britney Spears i hovedrollen, som het noe med Crossroads, kan det ha vært det? Av en eller annen uforståelig grunn så tenkte vi å blande det første delen av ordet der, cross, med slangordet for kokain, som snø, altså snow. Så da ble altså titelen Cross Snow. Jeg husker coveret til den første filmen var jo basically en rip-off av det coveret til den Crossroads, for da var det også 3 jenter, liksom. Så selv om det høres ut som en skifilm, Cross Snow, så det absolutt ikke det. Det handler om kriminelle som krysser hverandres baner og som crosser hverandre, altså som forråder hverandre, i forbindelse med snø, altså kokain eller spank, som det kalles i disse filmene. For å kunne tjene mer penger solgte Tetan i Bogdan dop på fritida, noe onkel Boris forbød. Av frykt for å bli oppdaget, besluttet de at de ville oppbevare dopet hos noen andre. Hva handler egentlig filmene om? Å, herregud. Det begynte jo med en 7 minutter lang kortfilm som het Cross Snow, med nokså grov humor og uforståelige valg og merkelig manus. Det starter jo med disse 2 kriminelle russerne, Bogdan og Tetan, som langer litt dop på si. Tetan tror i hvert fall selv at han den smarte av den duoen med russere. Og selv om Bogdan ofte fremstår som, kall det dum, så det jo Tetan som faktisk får dem opp i alt det tullet med alle disse dårlige avgjørelsene han tar i løpet av filmen. Jeg har et forslag til deg. Ikke noe mer dop fra dere, vel? Jeg vet om noen nordmenn dere kan rane. Vi skal ha en deal med dem. Småkriminelle poteter. Fritt fram. Ingen må bry seg. Bogdan Jominski vel en sliten underhugger, han, som forsøker å innfri. Det jo liksom sånn at sluggeren, han har jo en ert i topplokket, og han som litt mindre fasong, han har ofte hjernen, og det var vel sånn konstellasjonen var, og han skal egentlig bare utføre han. Så han prøvde vel å gjøre det til beste ende, tror jeg, og så var det vel ikke alltid det gikk sånn som han ønsket, eller hadde intensjoner om at det skulle gå. Kanskje ikke den skerpeste kniven i skuffen, men kan bruke brute force når det trengtes, og tenke etterpå. Det står jo knær. Det på andre siden. Sjefen deres, onkel Boris, vet ikke om dette og vil ikke at de skal drive og deale dop og sånne ting. Så de gjemmer vel dop, eller de får dobar, da, en kompis av de, til å passe på det. Så havner vel han i en liten knipe, da. Useriøs som han på å si. Han skyldte noe penger til Rino. Så han ender vel opp da å gi dopet til Rino, og så jo helvete løs da, når russerne kommer tilbake for å finne, eller få tilbake dopet sitt, og han ikke har det. Det blir en intens biljakt gjennom Lillestrøm. De bruker blinklyset og... Biljakt og biljakt. Vi kjørte i en bil, og det ble mørkt, og vi brukte blinklys inn til torvet og løp etter Dobar ned en trapp der, så det var... Og de får vel tatt Dobar til slutt, men av en eller annen grunn så fant de banker han opp litt, og så stikker de av gårde, eller så rømmer han. Det finner han Rino nå? Nei, faen! Posten foran oss. Jeg feitingene! Vent litt nå. Hvorfor i helvete skulle bossene få vite om dette? Skal jeg finne han Rino likevel? Ja, tenk litt på. Selvfølgelig må vi ha en spektvart. Det var! Jeg ser frem til å, hvis vi skal gjøre det, så ser jeg frem til å skrive mer manus om livet til Dobar. Men historien slutter jo ikke der. Våren 2003 så hadde vi fremdeles valgfag mediefag, og oppfølgeren til Cross Snow, som da het Cross Snow Resniffed. Vi tok alle disse oppfølgernavnene fra The Matrix-filmene, som het Matrix Reloaded og Matrix Revolutions. Så The Matrix Reloaded ble da til Cross Snow Resniffed, og The Matrix Revolutions ble da til Cross Snow Snifvolutions. Og så blir det litt mer komplisert. Da jo plutselig, da vi over i Resniffed, og da kommer det jo litt flere aktører med her.
Ja, så kom liksom bare alle de andre, de var jo ikke sånn som med, men noen skei, alt det der omrisset, alt det på å si, det bare ble med, og så var det noen som kjente noen andre, og så ble det bare plutselig den bekjentskapskretsen. Jeg vet ikke, og det var det som gjorde at vi fikk til en del av det vi skulle i filmen etter hvert også, fordi at ja, det var noen bilfolk der, de hadde lagt på en hei også, og så bare hadde vi folk som kunne kjøre, folk som kunne hente, folk som hadde bil. Og vi fikk med oss Kime Larsen. Skal jobbe som en jævla Berte. Ja, men du har mye Berter, for faen. Er det noe sånt med? Ta meg smerker. Bra. Hva gjør vi nå? Ja, når er dealen da? Nei, Rino skal ringe. Ja vel. Jeg må bli Hermens. Her, hvorfor det? Rino sa det? Ja vel, da tar du sofaen. Nei, vi tar begge soverommet. Film nummer 2 inneholder blant annet kjærlighetsscener, nesten en slåsskamp på kebabsjappa Lorins. Den mest sentrale scenen i hele trilogien, og det er da det berømte oppgjøret i bakgata, hvor 4 fraksjoner møter hverandre og konfronteres, og det ender opp i en skuddveksling som får følger for resten av Krosno-eposet. Hva faen driver du med til bar? Raner du den russiske mafiaen? Faen at det kommer akkurat nå. Hei, hva skjer med at de ikke lenger ønsker oss, Adebar? Hva er det? Hva går det ved dealen nå? Det går til helvete for deg i hvert fall. Handelen er over for din del. Gi meg penger. Jeg heter Andreas Nybakken, og jeg spilte Josef Irskitze. Han var jo en gangster, en karakter på siden, men også en viktig del av selve plottet da, for å få det til å gå. En karakter som måtte forholde seg til, som på en måte skapte dramatikk. Han hadde betydelig med territorium og kapital, ikke sant? Så det er en betydelig person sånn sett, som på sett og vis er litt fryktet og respektert i miljøet. Du har en søster du har svært glad i. Ikke bland inn henne. Jeg kan arrangere voldtekt, Dimitri. Ok. Jeg skal gjøre det. Det går jo litt skeis, og ender vel i hvert fall med at han, ikke Ebenezer, men han broren hans blir vel skutt. Kime stikker av med dopet, tror jeg. Jeg heter Christian Borlaug, og min rollefigur var Ebenezer. Han var en hardbarket kriminell, ikke sant? Han driver med utpressing i garasjer på baksiden av Lillestrøm Torv. Han er åpenbart en fæl type da. Hva skjer med at du vet vi er dyre i bruk av noe? Bildet på veggen her. Hva skjer med at vi skal drepe de jævla? Gjør som dere blir betalt for. Her er pengene. Film nummer 1 var til 7 minutter, film nummer 2 var til ca. 23 minutter, og den hadde da altså premiere på Triaden kino i Lørenskog. Helt utrolig. Vi tar det på DVD-salget, ikke sant? Ja, vi tar det igjen på DVD-salget. Hei, hva faen? Du går her! Faen gjør det her, ja? Jeg har lyst til å være for Hei, Josef. Josef? Det må ramme med det. Så kjente jeg... Hva er det, Josef? Hei. Kom igjen. Erik, gratulerer med bra film. Jo, takk for det. Bra jobba, folkens. Jo, ha det bra. Det er bra, Korså. Ja, takk for det. Det skjer. Den har passet meg. Halvor, er du fornøyd med filmen? Fornøyd. Og det var da en gøy film å lage, og alle som var med var mer eller mindre gira på å fortsette. Og fortsatte gjorde vi for høsten 2003 og ut resten av videregående, det vil si til sommeren 2004, så spilte vi inn film nummer 3. Sniffolution, som er 1,5 time med såpeopera og intriger og gudene. Og introduserer enda flere rollefigurer, sånn som Tommy Langgaard som Kabukao, Henriette Haga som Nikita, og Terje Lillegraven som Ronny. Og denne filmen tar oss med på alt fra biljakter og skytescener til sverdfekting og enda flere skytescener og
oppgjør på Nebbersbollen og lurerier på China Palace og ran i parkeringskjelleren på Lillestrøm Torv. Så denne filmen har masse elementer, masse spennende locations og en hel haug med rollefigurer og et manus som snører seg sammen og utvikler seg i den og den retningen, og et plott som er litt vanskelig å følge, selv for vi som har lagd filmene. Ja, hva foreslår du? Vi setter dine langere opp om min masal. Vi avtaler et møte som vil resultere i at du skyter hverandre igjen, og vi blir kvitt våre problemer. Jeg heter Henriette Grønne Saga. Oi, nå ble det med lyd da. Det blir mye klipping her, tror jeg. Jeg heter Henriette Grønne Saga, og jeg spilte Nikita. Hun var tøff russer. Ja, det er liksom det jeg husker bare da. Men jeg husker veldig dårlige ting da. Hva er en solstråle som deg her hos oss? Onkel Boris sendte meg. Onkel Boris! Jeg skal være barn her. Så han sendte deg? Hva er det du kan, din drittkjæring? Nå har du bedt om det. Flere dumme spørsmål? Ja. Det er mye moro. Sånt skjer. Ja, fortsatt. Det begynner jo som en sånn morsom gangsterkomedie med litt sånn banke opp folk på grunn av avansert dop, og så ender det opp i voldsomme drap og forræderi, og det er ganske voldsomt. Det er det. Det er jo en god del som stryker med, i hvert fall i den siste filmen. Hvis jeg ikke husker feil, det er vel ikke så mange igjen til slutt. Jeg heter Katrine. Rollefiguren min var jo den der mystiske som vi egentlig aldri fikk navnet på, men som står i rulleteksten. Sånn jeg husker det, så var jeg vel en brikke i det kriminelle miljøet som kunne dra litt i tråder og ja, få det litt som jeg ville, følte jeg. Jeg var en luring. Skikkelig gangster. Nå som du ikke har noe fremtid, vil jeg gjerne tilby deg et nytt liv. Til gjengjeld så arbeider du for meg. Hvem jeg er, har ingenting å si. Alt du trenger å vite er at du kommer til å fortsette å leve og gjøre det du kan. Er du med? En av sideplottene i filmen var han Kabokao på Milangård. Han som jeg fikk barn med. Et av. Bare ett av dem, ja. Andre var ikke hans. Samme gamle Gabo. Jeg husker jeg måtte passe på det unge av deg. Ikke kødd! Har du sett barna i det siste? Har du sett barna i det siste, kanskje? Jævla drittserie, jeg skulle aldri få nummer, ass. Unge Gabo, unge! Jeg har 2 unger, du har 1. Hva sørget du for at skjedde i filmen? Jeg fikk i hvert fall tatt livet av kjæresten min. Det var det du som tok det. Jeg var ikke så dum, med andre ord. Han der Ebenezer blir vel gjenforent med broren sin helt på slutten her. Jeg husker han danser rundt på en gjeng og... Men han er også en sart sjel, ikke sant? Han ender jo opp med selvmord. Så det er jo en forferdelig historie, ikke sant? Tilsynelatende. Ja, tilsynelatende. Det er jo ikke godt å si da, om man egentlig gjør det. Husker du hva som skjer med rollefiguren din i filmene? Han får et ben på hver side av en trappegleder, holdt på å si, og blir... Hva skjer det? Nei, han blir vel egentlig avhentet av Ronny, han. Er det deg igjen? Jeg ble ikke ferdig med deg i går. Jeg heter Terje Lillegraven. Det jeg husker veldig godt var jo at jeg fikk da
av uvante årsaker muligheten til å spille en som skulle komme inn I bildet og være litt jeg vet ikke om torpedo riktig uttrykk, men det var en badass tøffing. Bryte løs på folk. Det passet, ja, det var I stor grad personligheten min på den tiden. Og synes jo det var artig. Jeg synes det var veldig artig. Det ikke hver dag man får muligheten til å kaste folk I svømmebassenget på den personen, så det var en stor opplevelse. Jeg vet ikke om castingansvarlig traff midt I blinken med det valget da. Tetan en som liker å ha kontroll, men som mister det I stadig større grad. Han føler også at han mister vennskapet med Bogdan I løpet av filmen, og det kommer spesielt til syne når Nikita kommer inn som en kile mellom dem. Tetan da villig til å gå bort fra det livet han hadde, og over til et nytt, og overgi seg selv fullstendig til dette mystiske kvinnemennesket. Så Tetan da en slags tragisk skjebne. Hallo, Tetan! Faen, hvorfor du så sur da? Jeg var først jævla sur da! Se på dere selv! En skam! Se på å finne dop og går ut på byen og dekker det dritt da! Ja, vi har funnet ut når vi også! Ikke få meg til å le! Du, Alek, hør her! Jeg husker hvor gøy det var å produsere film, men det klart det var mye styr også. Det var jo, I hvert fall etter hvert da, det begynte å bli såpass seriøst, spesielt på den siste filmen, at ja, det var mange timer, mange sene kvelder, I hvert fall I redigeringsfasen og sånn. Vi holdt jo på å ikke bli ferdig. Jeg tror vi satt oppe til langt over midnatt siste dagen. Det ledet til en veldig stram deadline når vi hadde premiere I juni 2004. Så Eirik og jeg, vi kastet PC-en inn I bilen en time før premieren og grisekjørte til Triaden kino og satte opp alt så godt det kunne la seg gjøre og krysset fingrene og hoppet på det beste. Det slo meg at det var 20 år siden, og så bare begynte man å ta fram gamle tanker og ting og tang, og så kom jo ting tilbake da. 20 år 20 år, og det forholdsvis lang tid da. Så tenkte jeg at så det kan jo ikke stemme, men det gjorde det jo, og da satt vi plutselig og så på gamle DV-rester og greier fra første filmen, og konstaterte at det var lenge siden, og at det var gøy, og ja, I det hele tatt, om vi I hele tatt kunne samle noen av de gamle karakterene for å ta en prat om det, var litt det det begynte med, og så klarte vi jo litt mer enn det da. Eirik, Hyggelig. hyggelig. Ja, vi møtes igjen etter 20 år. 20 år møtes vi igjen her I Lillestrøm. På åstedet. På åstedet. Crime Scene Åsted Lillestrøm. Så det altså 20 år siden vi begynte å spille inn Crossnow-filmene I denne vakre byen. Hva tenker du om prosjektet så mange år etter, og at vi nå I gang igjen? Jeg tenker jo det veldig rart. Når du tok initiativet for å sette I gang litt igjen her, sånn, så altså 20 år, det slår meg at det jævlig lang tid, for det første. Nei, det veldig gøy, og jeg har mye gode minner fra den tiden. Vi hadde det moro. Og jeg ser frem til å kanskje, gjenoppleve litt av den moroa. Action. Skal jeg begynne? Vær så god.
Action. Action. Og action. Ja. Det var mye... Ja, det var jo gøy. Dere var morsomme. Jeg ventet på det, altså. Hallo, Teta. Hvorfor er du så jævla sur? Hva skal jeg si? Jeg tror det generelle morsomme minnet, det må jo være det å være sammen med Jonas Angmo. Skal jeg finne en rino nå? Søren, vi får spekket. Faen. Helt god stemning da, særlig når han Jonas tøysa jo så fælt. Det var så mye tåpelig, liksom. Action! Hvis dere absolutt vil, behøver ikke trenge dere på. Ja, bare fortsett. Jeg måtte prøve å holde fra til 100. Du kjørte huet mitt inn her. Det er ikke nok. Men død å se en gang til, da. Ja, du skal kanskje se på hun. Han går ut av bildet. Du skal ikke se på kamera! Bjønn! Blir doggete og sånn, ja. Seriøst! Det er dritdoggete. Jeg kan gå. Hva? Rytter deg faen meg ikke noe mellom beina! Hold kjeft på deg, fucker! Vær så god. Faen! Action! Ja, kom igjen. La hun ligge, så det. Altså bare det å være, når han er on the roll. Hva? Kaller du det mat? Det er jo dritt! Det er søppel! Hva du snakker om det? Det er jo ikke verdt et dyr. Det er jo... Jeg kan jo ta ut av ræva og spise det mye bedre. Det er jo gourmet i forhold til den dritten der. Spiser du det? Den er veldig fin og god kebab, og du har spist veldig god kebab. Det er jo søppel! Det er ikke verdig noe individ på jorda. Nei. Det burde vært fengslet for å servere sånn dritt. Var det noen vanskeligheter som du ikke hadde tenkt over på forhånd? Jonas? Ja, Jonas han var litt vanskelig. Jonas er grei, men han bråker svært. Ja, jeg må si meg jeg er veldig enig. Han tuller så mye, så klarer han ikke å stoppe. Ja. Var seriøse. Jonas, du skjønte. Ikke gjør sånn. Ikke gjør sånn. Jonas, ikke gjør det igjen. Jeg er glad i en god karikatur, og jeg synes det er veldig morsomt med karikaturer. Så hvor du tar ut svingene på personens personlighetstrekk og overdriver. Jeg liker jo overdrivelser til det ekstreme, for jeg synes det er morsomt i seg selv. Så det å overdrive personlighetstrekk sinnssykt mye, det kan være ganske morsomt. Er det min feil nå? Han er kjempe. Faen meg, den jævla finkameraen her. Faen, skal jeg kline deg ut nå? 50 minutter teip, ja. Det er bare å filme. Kamera bare ruller. Jeg har 50 minutter med film. Vær så god. Men det er bare unaturlig sånn som det her. Ja. Det er liksom ikke helt naturlig, liksom. Nei, men det er jo film da, for faen. Ja. Men det var jo den beste tiden på en måte å gjøre sånt prosjekt i, ikke i form av teknikk da, for den sugde jo babysvans, men altså kamera og sånn var jo helt, ja. Så det hørtes ut som en, ja, asfaltfres når det gikk. Fy faen, bråka som et helvete. Lenge siden sist? Altså, vi hadde jo ikke noe Facebook og sånn, så vi satt jo ikke kasse for tiden på sånn. Vi hadde jo virkelig genuin tid til å bruke til det. Så det eneste vi egentlig manglet hvis det hadde gått, det var bare hatt noe bedre utstyr. Vi hadde absolutt null i budsjett. Jeg tror vi kanskje kjøpte noen sånne filmkassetter. Men vi spilte jo over de samme kassettene flere ganger og sånn også, som sikkert er grunnen til at, eller noe av grunnen til at kvaliteten er litt så som så. I tillegg så hadde vi alltid slitt med lyden i disse filmene. Folk skjønte ikke hva vi sa, fordi det kameraet vi spilte inn med var omtrent lagd av binders og teip og fyrstikkesker. Hvis du tenker at bildet er så som så, er lyden enda verre. Som følge av det bestemte vi oss for å tekste
hardkode teksting inn i film nummer 3. Men du bør vise meg litt mer respekt enn det her. Hvordan skal jeg vite at de steinene du gir meg de riktige? Hva din favorittscene? Favorittscenen min, det må være Knut Barg, det. Fordi vi fikk med han gamle fyren til å bare gjøre noe sånt. Det var jævlig overraskende, egentlig. I den filmen så hadde vi, i tillegg til oss 3 som hadde roller, så var det også en 4. rolle. Og det var da en gangsterboss som het Rino. I sann amatørfilmånd så gikk vi bare ut på gata og håpet på det beste, og håpet at vi skulle finne en skuespiller til Rino. Inn på Lorentz Grill så forsøkte vi først han som sto bak kassa, men han var ikke så flink til å hverken lese manus eller levere skuespillerprestasjon, så da spurte vi rett og slett bare en av gjestene som tilfeldigvis var der for å spise litt kebab, og det var Knut Barg. Her det feite fitte. Du har sett på en trøller folk litt for lenge. Hvis du ikke gir meg snart. Altså, vi fikk jo til noe som egentlig var helt sinnssykt. Det var vel egentlig jeg som var ute og pratet litt på vegne av gruppen 3, og sikkert sydde det inn som at vi var noen skoleungdom som trengte hjelp med et skoleprosjekt, for det høres alltid så bra ut, og da er det alltid lett å få folk til å stille opp. Og så begynte vi vel å sa vel ja til det da, og så sa vi at det var et fint prosjekt, og bare spille en liten rolle her, en liten scene, så har det egentlig hjulpet oss med det vi trenger. Og han var vel ikke vond å be, og det var vel litt vondere å få de replikkene å sitte, så vi skjønte jo fort at her må vi bare få plantet det manuset ned i avisen. For her er vel liksom ikke tid til å la det sette seg en gang. Og det ble vel egentlig grunnlaget for en morsom scene, som ble liksom en del av grunnpilarene i hele Grosnov, vil jeg si. I bakommaterialet, blant tabber, så kan vi faktisk høre at vi ler. Står i bakgrunnen og fniser og kniser når Knut Barg prøver sitt beste med å levere. Det har du sagt før. Jeg vil ha dem nå. Nå! Og at du bare klarte å holde seg, det er et av livets 7 underverk, altså. Fy faen, der klarte noe å ha pokerfjes, det skjønner jeg ikke hvordan du klarte det bare. At vi tilfeldigvis fant ham på Lorentz Grill den dagen og spurte ham om han ville være med på filmen og levere noen drøye linjer, og at han takket ja, og at vi fikk navnet hans, og deretter spurte ham om han ville være med i oppfølgerne, som han gladelig takket ja til, og hvor han fikk en stadig større rolle fra å bare levere noen replikker til å kaste seg rundt med muskedunder og skyte vilt, til å bli gønna ned på høylys dag. Det kommer jeg ikke over. Det er et så lykketreff at vi fant Knut Barg. Hør den feite faen! Jeg hører det nå. Skal være den siste sjansen til å vise at det duger noe. Det spenker det ga meg. Jeg finner noen kunder. Skal vi finne han Rino nå? Skal vi finne han Rino nå? Skal vi finne han Rino nå? Nei, faen! Bosnier får høre om dette. Tror du vi finner Barg? Jeg tror han Bargemesteren er oppe i gata her. Vi kan jo hende at han er
per båre, men det får vi finne ut. Kanskje vi må snakke med hjemmesykepleien først. Jeg har jo litt sånn mange anelser om han er ute og tar en joggetur, det er kanskje ikke så sannsynlig. Men ja, man kan jo være en helt sjukt sprek noen 8-åring, så vi holder håpet på det til vi vet noe annet. Hvordan de her bygd opp da? Går det an å se noe her? Hva tror du? Nå står faktisk, jeg står utenfor boligen din. Hva heter du? Hva jeg heter? Ja. Jeg heter Knut. Knut Borg heter jeg. Tenkte det var flere andre i gruppen som synes det er ålreit å se at det står bra til med Rino Rottingen. Ja, Rino. Du husker det? Det var navnet ditt i filmen. Hva? Rino. Å ja, filmen ja. Ja. Å herregud, ja. Men hvor gammel er du nå, hvis du tør spørre? Jeg ble 81 i januar. Nei, altså for det første så trodde jeg at det var bare fleip. Men så var det vel du som hadde med deg et ark fra skolen. Så når jeg hadde lest gjennom det, da skjønte jeg at det var alvor. Så da ble jeg med da, for dere skulle ha et voksent menneske, i tillegg til dere som gikk på skolen. Gi meg litt tid, gi meg en måned, så får du noe. Nei, ikke faen, jeg skal ha det med i dag. Nei, det er en uke da. Går det fint med en uke? I dag. Gi meg litt. I dag. Nei, jeg hadde jo ikke noe erfaring i sånt og i det hele tatt. Jeg var helt blank. Jeg har aldri vært med på noe sånt. Det var jo, opprinnelig så var det jo bare tenkt at du skulle ha den der rollen på Lorentz, og det var det. Og det var, vi hadde ikke tenkt på mer, men så ble det jo en oppfølger. Og da kom vi jo hjem til deg i slangeblokka på Strømmen. Ja. Og Jonas hadde den geniale ideen om at du skulle sitte i boblebadet ditt. Ja, akkurat, ja. Der er en feite faen. Få den siste sjansen til å vise at du duger til meg. Det spanker det ga meg. Jeg finner noen kunder. Ja, skal vi fortsette der? Ja, bare fortsett. Ok. Det var jo litt artig når dere skulle skyte meg da. Men jeg satt med en drink og greier ute i hagen der og ble skutt på. Klar. Jeg må bare filme den der suppa her. Ja, det her var kongeri nå. Hvordan var det å spille actionhelt med skyter og slenge deg rundt? Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er litt vanskelig å svare på. Nei, men det ble jo liksom mer og mer artig etter hvert da. Og vi ble bedre og bedre kjent. Men jeg må lese dette. Ja, men har du feil? Jeg vil toppe det. Nå skal du bare lese. Hvordan var det å være på premierene? Det var jo veldig artig. Jeg hadde jo blant annet med datteren min, og vi har jo pratet om det flere ganger. Vi holdt jo på å le seg, og det stod på scenen når vi skulle forklare hvordan vi hadde dratt i gang dette der. Nei, ikke faen, jeg skal ha med dag. Hva vil du si om, hva tenker du om rollefiguren som du spilte i filmene? Rino? Det var jo sånn gangster. Ja, det var gangster, ja. Ja, det husker jeg. Da satt jeg i morgenkopp og sigar og greier. Og... Faen meg gjøre som jeg sier til deg, så kan du drite i hele dealen.
Det ville faen ikke vært noen ting uten meg. Og så var han Carl P. han... Svein Olav Kielberg. Herregud, navnet. Stykkelsvareforretningene vil satse på nye områder. Flyverbransjen. Dere kjøper og gir det til meg. Jeg ringer dere når tid er inne. Ingen spørsmål. Uten de, så kan jeg vel si at det hadde ikke blitt noe film. For det er jo to motpoler som trekker i trådene på hver sin ende av skyttergraven, nær sagt. Uten det så hadde det ikke blitt noe dramaturgi, ingenting. Det hadde ikke blitt noen ting. Så det er jo helt sykt at vi gamblet på å finne de. Det er jo helt, ja. Så det vil jeg si var great portion of luck, altså. At vi klarte å finne de to. Og finne to sånne giganter. Det gjør det så bare det. De der psykiske, det må du gjøre noe med helt utenom, men altså den der skjerpinga av absolutt det er den som er egentlig verst. For de der vanene og sånt, det er ikke å komme ut av veldig fort. Så jeg har ikke snakket med ham på snart 20 år, så det blir spennende å se hva han vil svare nå. Hei sann, er det Svein Olav Kielberg jeg snakker med? Det er det. Hei, jeg heter Vegard Ottevig, og for 20 år siden så var du med i et par filmer, husker du det? Nede på puben? Ja? Ja. Ja, og du spilte onkel Boris? Det stemmer det. Ja. Jeg heter Svein Olav Kielberg, og jeg spilte Boris. Ja, jeg var vel litt oppe i skiktet i forbryterligaen, vil jeg tro. Og replikkene, det var jo bare det å fortelle at de skulle gå og kreve inn noe penger et eller annet sted. Jo, det var helt sikkert veldig spennende og interessant for dere som sto for prosjektet. Jeg merket jo ikke så mye til det, annet enn at jeg ble filmet en veldig kort periode med et par replikker. Men det var morsomt. Jeg ble jo involvert i prosjektet i og med at jeg drev barn og sto bak bardisken. Så det var jo veldig beleilig at jeg kom inn i filmprosjektet da. Puben, den het Carl P, som var i samme lokalene så lå det i gamle dager en bokhandel som het Carl P. Torstensen. Så derav det navnet da, Carl P. på puben. Som først sa nei, jeg har ikke tid. Og så snakket jeg med han, og så vet jeg ikke hva som skjedde, men så var han med i hvert fall. Og da var han jo med full-hearted stort sett. Nei, det var kanskje at jeg ikke hadde så veldig lyst til å begynne med da. Ja, han ble jo veldig bra, onkel Boris. Ja, han ser jo ut som onkel Boris. Ja, faktisk, han gjør det. Han trente ikke å klippe deg en gang, på det lille han hadde. Nei, og så var det jo... Jeg så jo ut som den rollefiguren kanskje som det passet veldig godt inn da. Som en østeuropeer som var litt grann luguber. Ting er ikke så jævlig ille som vi frykta. Det har vært lite arrestasjoner og razziaer, og det kan dere være jævlig glad for. Jeg begynner å pushe igjen. Hvis du sier en ting til nå, som overgår din hjernekapasitet, så kapper jeg av huet og bruker til drikkebeger i puben. Jeg var veldig bestemt. Og bare fortalte de hva de skulle gjøre. De to hjelperne mine da. Eller medbryterne mine. Og da replikken skulle være på gebrokkent russisk-kroatisk da, men det blei sånn halvdårlig nordlandsk dialekt. Så jeg var ikke stolt av den da. Jeg var veldig dårlig til å prøve å snakke russisk. Generelt veldig dårlig skuespill fra min side når jeg ser sånn. Ja. Jeg tror ikke jeg var så god til det, egentlig. Jeg føler ikke at jeg klarte å leve meg helt inn i rollen. Jeg har tenkt på mange ganger at hadde jeg plutselig skulle bli skuespiller nå, så tror jeg at jeg hadde gjort det veldig, veldig mye bedre.
Dette er jo et godt eksempel på Lillestrøms transformasjon gjennom de siste 20 årene, fordi her var det en relativt luguber kebabsjappe som het Lorens Grill. Lokasjonen flere scener i filmene våre. Den finnes jo ikke lenger, dessverre. Erik, hvor er vi nå? Bakgata ved Torvet, den store bakgata. I bakgata ved Torvet. Den store bakgata. Her har det ikke forandret seg mye. Dette her er faktisk en av de juvelene som består. Ja, det er rått. Døde Peter. Den viktigste, eller en av de viktigste scenene i filmen. Et logistikkmareritt. Å få alle menneskene til å møte opp samtidig i en travel hverdag. Vi fikk det til, og vi nailet det på et par timer. Fun fact er jo at vi filmet Matrix-scenen, hvor kameraet panet rundt folka her. Vi filmet det i en sykkeltralle. Det var Nilsen satt i tralla, og jeg trilte tralla rundt her sånn, og så speedet vi det opp og fikk en sånn kul effekt da. Men på første take så ramlet Nilsen ut av sykkeltralla med kamera som gikk i bakken. Ai! Shit! Det gjorde at vi ikke kunne bruke det. Første take. Men heldigvis gikk det bra med kamera. Og sikkert med Nilsen også. Ja, her er altså en av de andre utsnittene i denne bakgatescenen. Med der hvor Christian Bolaug ble filmet. Men det her i bakgrunnen, jeg kjenner veldig godt igjen dette backdropet her. Men det som er nytt er... Vi burde starta en sånn Facebook-gruppe, Bevar bakgata i Lillestrøm. Den store bakgata. Vi gikk fra å være totalt amatørmessige nybegynnere til å bli litt mer garvede amatører. Det var learn by doing i stor grad, føler jeg. Vi hadde jo sett mye film, men vet jo ikke hvordan du skal lage film bare ved å se på film. Man har kanskje en idé om hvordan man ville at det skulle se ut, eller hvordan det skulle bli, men det å få det til å bli sånn er lettere sagt enn gjort. Vi begynte jo med å spille inn innstillinger fra lang avstand og tok lyden fra det, så det var klin umulig å høre hva vi sa. Og vi hadde vel ikke helt grep på det gyllene snitt. Det var jo null kritisk sans på noe som helst av rekvisitter eller noen ting. Det var liksom, ja greit, vi har en caps med delfin på en, vi tar på den. Det var liksom ingen kritisk sans whatsoever. Hvis faen er den personen som står på, vi gjør som jeg sier. Vi gjør som en jævla barte. Ja, men vi har 9 barter, for faen. Det ligger jo noe oppmulig, ok? Markedet ble stengt etter at det kverket Peter Manson. Purken er overalt. Jeg vil skvære opp med deg i dag. Jeg vet at du er en respektabel mann. Jeg visste jeg ikke kunne stole på Boris. Ja, jeg mener det absolutt var en progresjon. Som du ser i starten så var det jo både filmtekniske var veldig dårlig lyd. Når vi sammenligner med spesielt Sniffolution, så er noen scener her som jeg synes er ganske bra. Og vi ble stadig vekk flinkere og mer rutinerte på innspilling. Sånn at det slapp å bruke så himla lang tid hver gang. Tanke på filmens, eller våre rammer rundt filmen, så synes jeg vi har prestert meget mye på kort tid. Vært veldig effektive. Fått med mye i lite format. Logistikken her er jo egentlig ganske insane.
det at vi klarte å få til det, at vi fikk liksom filmet alt, vi fikk klippet det sammen, det var liksom ingen store kontinuitetsproblemer som jeg er kjent med, liksom. Vi har på en måte et ferdig resultat, noe jeg føler vi kan være stolt av. Og det ikke bare. Det var jo får man jo si, et unikt bidrag til norsk filmhistorie. Det må jeg få lov til å si. Som videregående skolelærer, når vi inne på temaet, så det klart at vi faktisk gjorde det. Brukte anselig med tid. Det jo enda mer. Å bruke masse tid på det, det helt unikt. Altså, det var det i utgangspunktet ikke et skoleprosjekt som bare fortsatte, ikke sant? Og det tyder på liksom, en helt sånn unik kreativitet, da. Og sånn skapervilje, som veldig sjelden, altså. For det var jo ganske spesielt at det manuset var jo stort til å begynne med, og jeg har lest noen gamle utgaver, og det skulle være med mange flere rollefigurer, men de måtte jo skrinlegges på grunn av mangel på tid og ressurser, og at folk ikke kunne. Det også veldig mye dialog, og veldig mange karakterer, og... Hvem faen du, da? Han da! Hvem du? Hvem faen du? Hvem? Manuset måtte ofte skrives om, basert på hvem som møtte opp til innspilling. Og det var en ganske vanskelig kabal å legge etter hvert, husker jeg. Det inntrykk at det om en kriminell bande i området, som har visse uoppgjorte saker med visse andre kriminelle gjenger. Ja, action! Har du prøvd det før? Men på en måte å sette figuren i kontekst med hvem han var alliert med og ikke alliert med, og hvem han var i slekt med og så videre, og ikke i slekt med, det var vel kanskje rollen til Kime? Stemmer det? Ja. Men utover det? Så det endte med at vi faktisk måtte rett og slett drepe enkelte rollefigurer tidligere enn det vi hadde planlagt. Og når filmen hadde hatt premiere, så var vi da ferdig med videregående. Kjærpe meg, Nikita Hummer. Fy faen. Han må jo ha filmkameramann nå. Nei, det første rei. Nesten første gang bak filmen. Oi! Er du med i filmen her? Nei. Har du ikke noe kamera, jo? Her gjør vi han filmen rette. Hæ? Du må ikke bruke babbaen vårt. Og vi var ganske ferdig med filmprosjektet også. Alle var lei. Så det ble knapt noen DVD-utgivelse, og ikke gjort noe særlig mer, for alle dro jo hver til sitt etter videregående. Alle ble spredt for alle vinner. Så det jo veldig gøy nå, nesten 20 år senere, at vi nå samles igjen. Ja, det helt sjukt. Det helt sjukt. Det jo ikke så likt i det hele tatt. Ikke mye som ligner det. Nei. Du ser kvartal nedover der, med historien som rammer til nord der. Bare det å kunne kjøre bil i Storgata. Ja. Markere langs ut og bare støkker ned. Herregud. Det må jo legges inn og aldri slippe ut. Skål! Skål! Det litt rart å se 20 år med historie på samme bord. Spesielt deg og Jonas, det var ganske sykt. Hvor like dere men så forskjellige. Altså, føles som vi har stått stille, men byen har utviklet seg. Det kanskje den største overraskelsen. Så jævlig koselig. Jeg har ikke. Jeg tror ikke på. Jeg tror ikke på. Rino har det. Jeg tror faen ikke. Rino? Ja. Faen er Rino? Det sånn pengelanger. Hva faen for noe piss hvis jeg ikke nå? Jeg må innrømme at det var litt sånn en rar request. Man tenker liksom at det som skjedde for 20 år siden, det glemt. Men
føles som vi er på sett igjen. Det er kjempehyggelig. Jeg var jo litt skeptisk til å begynne med, for jeg tenkte at jeg kommer jo ikke til å kjenne igjen noen. Ja, det er kjempegøy. Sånn i ettertid så ser jeg at du er en visjonær. Altså du klarte å lage manus, storyboards, konstruere disse navnene, lage dette universet som Cross nå er. Det er en legacy. Så jeg vil kalle deg Lillestrøm videregående Peter Jackson. Det er helt sjukt å bare se disse menneskene igjen etter 20 år, noen av de da. Og bare prate om gamle dager og om dette prosjektet her som, som på en måte er et sånt vagt minne baki der en plass. Det er sprøtt, men det er veldig hyggelig. Utrolig surrealistisk når alle de gamle kjenningene møttes igjen og gikk innover lokalet. Og det var på en måte som å reise i en tidskapsel tilbake 20 år, og rett tilbake på gamle troper og vitser og væremåter. Men utrolig hyggelig. Og så mye har jeg ikke ledd på en god stund, for å si det sånn. Takket være deg, Jonas Angemo. Det er filmprosjekt, dette. Det er bra initiativ, og vi går jo bare rett inn i midten av alle samtaler, så det må jo bety at vi hadde ikke 1 sekund for noe de-icing her i kveld, så det betyr at vi har liksom samme gen som vi hadde den gangen. Og det er bra. Så da betyr det at vi hadde en bra gemenskap. Den har vel eksistert bra, eller holdt seg bra, vil jeg si, gjennom 20 år. Så jeg synes det var litt kjempekoselig. Vellykket. Man tenker jo på en måte hvor mye tid vi brukte på det da. Altså, du og Korsvold brukte selvfølgelig mye mer tid. Men jeg tenkte på det at det gikk jo mye kvelder og filmopptak og ting som skulle skaffes. Og jeg er imponert over den jobben dere gjorde da. Det var jo litt mer enn et vanlig skoleprosjekt, kan man si. Det fortjente vel den 6-eren. Men jeg tror kanskje ikke akkurat læreren var klar over på en måte hva det var satt i gang. At det var sitt eget univers. Kommer et stykke ut i film. Ja, er det planen at du skal lage en etterfølger, eller? Nei, jeg er stolt over å ha vært på dette prosjektet, og jeg gleder meg til nummer 4, kanskje. Vi får se. Det virker veldig spennende. Jeg er egentlig veldig klar til å se om jeg klarer meg litt bedre enn for 20 år siden. Jeg håper og tror det. Det er spennende. Jeg er gira på å lage noe film igjen. Jeg er det. Det er jo ja, det begynner å bli 20 år siden da. Så, men ja, nei, jeg tror det blir veldig gøy. Det ser jo veldig lovende ut, og jeg er veldig glad for at vi har noe i backpocket da. Jeg synes jo det, at vi kan kanskje ikke sikte så høyt som å lage en ny trilogi, men at vi kan få ut noe materiale, noen smakeprøver som kanskje gir litt tilbakeblikk og litt blikk fremover. Det synes jeg er litt dårlig. Jeg tror det blir spennende, men vanskelig, som du sa selv. Ressursene er kanskje mer til stede nå, men kanskje den viktigste ressursen, tid, den er nok litt vanskeligere, spesielt for din del. Også fordi folk har gått litt videre, men jeg håper det blir noe av. Eller jeg vil at det skal bli noe. Det er la oss si sånn, det er en viktig del av livet, tenker i hvert fall jeg tilbake på. Viktig erfaring i hvert fall. Men jeg håper det går i orden. Nei, det er spennende. Det er veldig spennende. Det er noe man kan skryte av. Det er noe for ettertiden. Det er en ære å være med på det.
En ting å mimre om gamle dager og remastere de gamle filmene og sånn, men vi ser også fremover. Det noen fremtidige greier her, og det jo den nye filmen, eller kortfilmen, eller traileren, eller hva det blir. Så det jo både... Det som Michael Jacksons samlealbum fra 1995, History. Det Past, Present and Future. Så det blir jo nesten, uten å sammenligne meg selv med Michael Jackson. Jeg tenker at jeg blir bekymret, engstelig for hva Vegard har klekket ut nå. Jeg tenker at det spennende, men litt skummelt. Jeg tror onkel Boris død, og tror han kan vende tilbake i film 4. Jeg har ikke fått med meg at den død, så det... Det mange som skal med? Eller skal folk med? Ja, de fleste positive. Ja. Jeg veldig spent på hva du har planlegger nå. Altså spent på om du da har tenkt å ha med hele casten fra tidligere sesonger, tidligere filmer. Ja, det var morsomt det. Men nå ikke Pebben der mer da. Ja, jeg hadde jo aldri drømt om at jeg skulle treffe dere igjen 20 år etterpå. Det hadde jeg ikke drømt om. Jeg trodde dere aldri skulle håndte meg tilbake. Men herregud, jeg skal ikke være riktig sånn. Det bare gøy. Synes det ikke? Jeg veldig spent på hva det betyr, hva det innebærer, fordi at det jo helt tydelig her noen cliffhanger, eller så å si løse tråder, som veldig verdt å utforske videre. Og så blir det litt sånn, man får litt sånn der, dette spennende, men litt sånn skummelt. Altså at det sånn 20 år har gått, og så planlegger man da for å samle band igjen. Tror du Ebenezer lever? Det vanskelig å si, men siden spørsmålet i det hele tatt dukker opp, så vet jeg at svaret ja. Og hvis Ebenezer mot formodning død, så vet jeg at Ebenezer kommer til å leve for alltid i oss alle. Og så lurer jeg på om du skal ta opp igjen tråden da. Og det begynner med at jeg da i possession av denne drugs-packagen. Og så jeg spent på om du da, hvilken grad du som filmprodusent har utviklet deg på disse 20 årene, og at det vil på en måte komme fram i produksjonen. Det veldig spennende. Men det mest den der forventningen, hva det vi går til, hva det vi skal utforske mer da? Og hva det vi vil med det, ikke minst det. Hva skal dette her prosjektet, hva skal det kulminere i? Hvor skal premieren være? Det det jeg tenker på mest viktige her. Og siste spørsmål. Tror du Bogdan lever? Han lever, vet du. For han skal være med en runde til, da. Så jeg vil vel si det at det stor usikkerhet rundt hans bortgang. Så det skaper jo grobunn for en ny rekke av filmer, det. En ny trilogi, kanskje. Ok, jeg må bare forevrige. Nå vi sånn cirka midt inne i den aller siste scenen ever. Ja da, du glemmer Crossnow Chronicles og Crossnow Indigo. Ja, greit da. Crossnow Chronicles, Bogdan part 1, 2 and 3. Hver 3 timers film. Og vi... at Ronny har en større del av de filmene. Vi venter jo selvfølgelig på Jonas. Han gjorde et sterkt comeback i denne filmen, føler jeg. Han har vært forholdsvis anonym da, en god stund. Etterpåklokskapens lys, så det jo fantastisk. Da så var det ikke noe jeg tenkte noe særlig over. Da var det jo, man var opptatt av andre ting, rett og slett da. Av ungdommens selvopptatthet da. Det var veldig bra da. Veldig bra gjort, og tok jo veldig mye, dere har brukt sykt mye tid på det. Og alle klipp og alle folka og ja. Det nydelig å bare tenke på. Nei, i det hele tatt, man må tenke seg at man hadde jo kanskje ikke det mest betydningsfulle eller største rollen i det, men man var med da. Og det for meg liksom det jeg tenker på som det store hele her. At vi fikk utfolde oss. Og jeg tror det har fulgt oss på et eller annet nivå siden da. Ja, det jo stort. Det må være stort. Det å lage en film på 10 minutter, liksom, det jo et stort prosjekt.
Og dette her var jo 3 spillefilmer nesten, altså 3 forholdsvis lange filmer. Hadde jeg skjønt at dette her er en sånn dokumentasjon på en unik periode i vårt liv, i en unik periode i Lillestrøms historie, så ville jeg jo vært mer fokusert på det da, og tenkt, nå skal vi faen meg lage den beste filmen ever, nå skal jeg virkelig preppe, øve på replikkene, sånn pugge manus, bidra liksom da. Herregud, det er jo kjempegøy. Det er jo, du fikk til 3 filmer liksom, det er jo godt gjort. Vi lagde 1 film på en time eller noe sånt nå, og det var mer enn nok. At det var morsomt å filme, og at det var gøy å få være med på det. Og så tenker jeg jo at det var kult at det ble gjennomført, at du lagde 3 filmer, eller dere lagde 3 filmer ut av det på den tida, midt oppe i videregående tida. Det var kjempegøy. Dere var smarte og fremsynte, som for det første tok det faget. Læreren deres var kul, som lot dere få stikke ut og lage film i skoletiden, og gjøre det helt på egne premisser, eller i hvert fall i stor grad da, på egne premisser. Og jeg synes det er imponerende det dere har fått til, rett og slett. Men jeg må jo si det at vi hadde jo veldig fin tid sammen da. Vi hadde jo det. Mine tanker om det er jo at det er helt unikt, i den grad at jeg har hverken nå eller siden sett noe lignende. At ungdom kommer sammen uten at det er på en måte voksenstyrt da. Og drar i gang en produksjon av en relativ størrelse for å være sånn amatørnivå da. Er for meg helt fantastisk. Det er ganske sjukt å tenke på at vi aldri ga opp, liksom. At vi pushet på og faktisk fikk gjennomført dette her. Så dette er da historien om en gjeng med glade amatører som gikk på skolen sammen og lagde en heidundrende filmtrilogi med krutt og eksplosjoner og kjærlighet og rock'n'roll. Og ikke minst drugs.